var noen av forslagene fra dere seere, og om noen av dem viser seg å være riktig. Det får vi kanskje svare på nå. Nissen. Du må ikke avsløre din identitet. Nøkken. Du kan beholde maska på. Dragen. Din identitet er trygg. Snømonstre. Maska di kan bli på i kveld. Frosken. Du må ta av deg maska i kveld! Da ble det frosken. Altså, du skal straks få ta av deg maska, frosken. Men først så skal vi høre med detektivene. Hvem var det dere trodde skjulte seg bak frosken? Jeg var jo ganske sikker der. Jeg følte jeg tok hintene. Fotball, jeg tenkte det skipet tok meg til liksom VG-huset som er jo eid av Schibsted, ikke sant? Jeg er VG-ansatt tidligere fotballspiller Bernt Hulsker. Marion, det var den der båten da, som jeg lurte med. Ja, Samuel Massi og Jan Thomas. Bjørn Eidsvåg. Ja, det detektivene tror. Og når det kommer til folk flest, dere der hjemme, altså det gjettet, eller den personen som flest har gjettet på med 20%, det er Bernt Hulsker. Og om noen har gjettet riktig, det får vi rett og slett svare på nå. Snu deg rundt og ta deg av deg maska! Av med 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 maska! Oi! Hvem er det? Kom igjen, Frosken! Kom igjen! Vis oss hvem du er! Det er altså journalist, forlegger Arve Juritzen! Og programleder, ikke minst, altså Arve Juritzen! Det er det jeg er enig i. Wow! Og jeg må si at det er kun 16 personer som har gjettet riktig. Ja, det skjønner jeg. I hele Norge. Jeg har ikke gjettet på meg selv. Jeg har aldri sunget før. Nei, men du gjorde det jo veldig, veldig bra. Aller første. Wow! Tusen takk. Det var så gøy. Men Arve, har du skotske aner? Nei. Nei, så det var bare... Det er ikke noe for jeg har fått skjert, men det er kult. Ja, veldig, veldig kult. Men hvordan synes du det var det her? Dette, altså, veldig lærme for jeg kunne være med lenger, for dette har vært så gøy å øve og prøve og tørre å stå på en scen. Jeg har aldri gjort noe sånt før. Jeg har stått sånn som du har gjort. Ja. Trygt og godt med manus og gjort jobben min. Så dette her var jo sjukt veldig gøy. Fantastisk. Ja, veldig gøy. Detektivet var Arve Juritzen. Hva tenkte dere? Altså, helt fantastisk. Jeg har kjent Arve i veldig mange år. Jeg hadde ikke snøring til lurt meg trill rundt. Men Arve, du kan jo synge! Tusen takk! Hva, skal vi gjøre en duett? Ja. Bli med nå! Jeg blir med! Kom igjen! Altså, jeg var ikke i nærheten av å lukte lunta, men det var det altså 16 personer som gjorde, og det betyr at i kampen om denne Maskorama-boksen så var det få. Og kveldens mesterdetektiv og vinner av Maskorama-boksen, det er... Jonas fra Drammen. Gratulerer fra din hjemby. Ja, fra Drammen. Wow!
Årets første maske har fart, og tusen takk til Arve Juritzen for en nydelig innsats. Vi har en Maskorama-podcast, og i morgendagens episode da Arve gjest og skal prate der. Og i tillegg så blir det vild spekulering rundt resten av kjendisene. Så den finner du eksklusivt på nrk.no. Vi er tilbake neste uke, og frem til da, gjett i vilden sky på hvem som er bak resten av maskene. Tusen takk for i kveld! To let me know, should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till end of time. So you have to let me know, should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You're happy when I'm on. Stay or should I go?